Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är odd, det är lager. Odd Fan TV, 0-1 hjemme mot Sandefjord. Vad ska vi säga si här? Kommer till kampen med optimism efter seger i Grimstad mot Jerv sist. Men det är ju inte bra nog. Nej, det är idag vi ineffektiva. Vi är för svaga föran kassan. Vi är inte nog heldiga på de chanser vi har. Vi vill skåra på 3-4 av de. Men det gjenspeiler det lite odd. Vi har ikke spjatt spissproblem, kort og greit. Ingen er god nok for å fremme. Og så vil du oppsummere laget her nå. Er du redd for at det skal rote seg ned i bånd i år igjen? Ja, det er jeg redd for. Årsaken til det ligger etter min mening på spillelogistikken. Det vi kjøper inn og får tak i, de har vært reserver på andre lag, litt vrakende lag, gitt alt til seg inn i sin beskyttende vinger, og det er ikke godt nok. Kort og greit. Nei, så du mener at det ikke er bra nok materiell å jobbe med for Paco, rett og slett? Ja, også jeg sa på før sesongen. Altså til Paco, han har vært reservetrener i de lagene han har trent før, munntaket land som han har vært på. Vært reservelege i Varsa, vært reserve i Hønefoss, har ikke tippelig erfaring. Og når får det stand for å jobbe med nå, så er ikke det her bra nok. Mesik stopper han til Stabæk, han med vrake Stabæk, kommer til Odd, ikke god nok. Ingebrigtsen, vrake Tromsø, kommer til Odd, ikke god nok. Og Kastrak har ikke jobbet på 2,5 år, ikke god nok. Så jeg kan gjenta, vi kjøper spillere fra Obos, vi kjøper spillere fra PostNord. Jeg har sett som et lag, det er ikke godt nok. Så enkelt er det. Hva tenker du om HamKam borte neste gang, og så en pause før Molde hjemme da? Det er to vrine kamper nede som kommer nå. Ja, jeg så HamKam nå siste kamp mot Rosenborg, da var de gode. Det var en 2-3-4 gode spillere her. Og med kamp mot Sandefjord da, så tror jeg det skal være tøft i Hamar. Mm. Det tror jeg, helt sikkert. Ikke noen grunn til å juble med andre ord? Nei, det mangler så mye fremme i laget der. Vi er for ineffektive, vi har ikke gode nok folk fremme. Og hadde jeg hatt Bakenga eller Bølven, så vinner vi 4-5-1 i dag. Det er jo skyldig, dessverre. Ok, Alf Kåre, takk skal du ha. Var hyggelig.